Ok, da det duka for runde 5 i 2SR-cupen, og i dag så skal vi til Australia, til Mount Panorama. Og hvis vi tar oss en titt på sammenlagten her, så ser vi at jeg ligger øverst med 395 poeng. Stig Tore, hakk i hel med 375 poeng. Kjetil Kjeie, 320. Og så har du de skumle bakfra som har vunnet flest løp. Morten Finseth, 295. Og Fredrik Iversen, 285. Så nå begynner det å dra seg til. Den banen vi skal på i dag for meg veldig vanskelig å kjøre, og jeg sleit veldig med å øve den inn. Og jeg måtte basically teste en del forskjellige biler. Jeg begynte med min go-to-bil, som Volkswagen Beetle. Den utrolig good i svinger. Han har ikke så mye toppfart, og han brukte både mye bensin og mye dekk. Så den måtte vi bare legge fra oss. Og så var det Nissan GTR GT3 Schulze Motorsport. Den også ganske good, den har jeg kjørt tidligere. Men den var ikke noe særlig på den vanen her, så den ga vi også opp. Så gikk vi på statistikken, og da kommer Toyota FT1 VGT opp som den som best på dekkforbruk, og også høyt oppe på tidslistene på denne banen. Så den måtte vi teste ut. Den veldig rar, måtte stille brake bias 2 til front. Og da fungerte den forholdsvis bra. Man bruker litt for mye bensin, synes jeg. Så vi endte opp amerikansk. Vi endte opp på Ford GT LM Spec 2 Test Car. Og den ganske annerledes å kjøre enn alle de andre. En helt annen motorlyd, en helt annen feeling. Den også måtte jeg stille 2 til front på brake bias. Men den begynner jeg å komme med. Nå begynner vi å komme litt ned på rundetider og så videre. Problemet de seksjonene med svinger på toppen og ned. Der sliter jeg. Så der gjelder det å ta det med ro, heller kjøre litt senere, for du taper så mye mer på å gå i veggen. Så strategien for i dag. Vi fant ut at hvis jeg full tank, så kommer vi cirka 7 runder, og med de 60 literne vi starter på, så kommer vi oss 4 runder rundt banen. Vi skal totalt sett 13 runder, og jeg lar alt som heter fuel save og medium og harde dekk ligge. Jeg går for flere pitstops. Det blir en 2 pit strategi. Vi går inn på fjerde, fyller for 5 runder og setter på soft. Så kjører vi til runde 9, og da kjører vi på med fylling for 4 runder og kjører i mål på soft. 11 sekunder i pit, sånn cirka, det jeg må forvente. Så jeg taper 11 sekunder. Men jeg vinner på å ha gode flashe dekk og ikke gjøre tåpelig feil på denne banen, for det gjør jeg veldig lett. Så jeg trenger de dekka. Så får vi se da. Denne gangen så har jeg egentlig ikke så mye håp om å komme på toppen. Jeg må bare komme så høyt opp jeg kan. Så vi kjører en litt forsiktig strategi, så får vi jo se da. Får vi se. La oss ta en titt på hotlap i quali. Bare en liten disclaimer her før vi går i gang. Jeg har klart å stille input-nivået på mikrofonen litt grann høyt her i løpet. Så det går på rev-limiteren her. Og klappinga der, det var synkronisering av lydsporet. Og vi i gang. Det er litt uvant å kjøre Ford. Den har veldig lav turtall. Veldig lav vant å kjøre disse japanerne. Så det føles ut som du på søndagstur her i Forden. Her ser det ut som det går veldig sent, men sent fort her på denne banen. Det viktig å bruke hele bredden her. Klarer vi ikke helt å gjøre det alltid, men det ikke så verst. Og her det vanskelige punktet. Var jeg borte i veggen, men det så ut som det gikk greit. Holder farten igjennom her, og så det pådrag.
vi ligger godt an. Vi ligger godt an. Forløpig så ligger vi på 9. plass på rundetid. Hadde en elend i runde nummer 2. Så får vi håpe at vi klarer å få det til bedre her nå. Det var den. Der satt vi en 4. plass i kvali, og det jeg mer enn fornøyd nok med på denne banen. Så da får vi et ok utgangspunkt for løpet. Så vi går rett til løpet her nå. Klarer vi en start uten trøbbel her nå? Beklager, beklager. Oi, nå det mye ufint her! Det var kaotisk i starten. Der begynte det egentlig for meg med at Sebastian, han hadde ikke traction control, så han spant litt ut. Jeg prøvde å bevege meg over i god tro på at det var plass på venstresiden. Men der var Ivers. Så gjør jeg en slags dive bomb inn der, og så kommer jo selvfølgelig Stig Tore bakfra, og vi ligger 3 i bredden, og jeg klarer ikke å svinge ut. Skulle nok ha løftet og bremset ned litt og sluppet Sebastian inn, men det var ikke et alternativ der og da. Så vi kjører videre, og vi legger dette bak oss og ber om unnskyldning. Det var ikke meningen. Men nå er vi altså på 4. plass. Du får ta igjen da når vi møtes. Nei, jeg vil jo ikke det, men... Det gjelder å holde hodet kaldt i disse svingene her, og ikke trø på for mye. Her er slow, er fort. Vi ser at Tore drar litt ifra. Han har funnet oppskriften litt bedre enn meg. Det er mye som kan skje. Det er mye stygge vegger her. Jeg har aldri gi opp. Ja.
Som vi ser så har Morten satt beste tid allerede på 4-tallet, 049. Så vi vet jo hvilken vei dette går. Begynner vi å hale så smått innpå Stig Tore. Det målet I dag. Dæven for en aks på den bobla! Jo, altså... Der setter vi en runde som bedre enn kvalitida. Det ikke verst. Nei. Og så sklir vi ut med en gang. Har du, sier du har kjørt fuel safe? Det litt irriterende, for jeg har kjørt full pup hele veien. Jeg trodde jeg kjørte bra, ja. Men nei, nei. Det holder til 5 runder, det. Da det på tide å komme seg inn I pitten, og her det vanskelig. Her må man bremse ganske godt ned for å ikke falle helt ut av det. Så vi ser nå om jeg kan ta en forbikjøring I pitt igjen. Vi får se. Nå skal vi ha litt over 5 runder på tanken. Kom igjen og gutta, må jobbe kjappere. Ja, hva de holder på med? Ja,
Kom. Go! Go! Där är vi ute och igen så är vi ute från första pit föran Stig Tore. Förnöjd. Jo, kul, vet du. Det er noen uker siden jeg har tatt fysisk forbikjøring på deg sist. Leisak! Og der satt vi fast. 0 kilometer av timen ut av den svingen. Der kunne vi ha tatt det litt med ro, og vi kunne ha fått med oss farten ut, men vi fikk 0 kilometer i timen. Og Stig Tore tar forbi oss. Sadistene som satt det hjørnet der. Ja. Oi. Jeg driver til å skrape veggen. Kjenner at du lever litt. Enda verre her bak. Nei, vi falt i 9 sekunder.
Det var nærme. Er det ensomt der, Ivers? Ja, det går an. Kom igjen da. Kan virke som vi på samme strategi. Ja. Oh, det går så det gnister der borte. Der gikk Jaggu Ivers inn I pit. Så foreløpig så vi oppe på andre treie, jeg og Stig Tore da. Da vi på runde nummer 9, og det denne runden vi skal inn I pit på. Nå blir det spennende å se hva Tore har som strategi. Nei, jeg hadde en litt dårlig linje. Ja. Jeg ser deg fortsatt. Åh, kom! Nei! Kom an, kjør! Bare kjør videre. Åh, der var det mye. Der var det mye trøbbel. Shit. Det minner om påsken, sant? Ha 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 ha.
instruktore, han fortsatte han. Så han tar en runde til da, tydeligvis. Han ligger nå på en forløpig førsteplass. Ja, det baller. Skynda på nu, grabben. Nej. Vem? Nå ligger jeg 18 sekunder bak stig Tore, så nå det veldig viktig at jeg kjører en god runde før han går inn på neste. Ja. Denne og neste runde bør være uten feil. Too close for comfort. Ja, det noe nytt, eller? Shit. Der stressekjører i dette partiet her, hvis jeg har noen bak meg, altså. Og så det så mange runder igjen nå. Det er nok at det kommer til å bli... Da det to runder igjen. Hva skjer da, Stig Tore? Nei. Eller jeg liker det.
Men jeg skjønner ikke hva som skjedde. Ja, ja, det gode sjanser for meg å gjøre det på toppen av fjellet her. Der, ja. Jeg elsker den delen av banen. Jo da, det var, ja, det var den jeg var på. Som ventet så tar Stig Tore oss godt igjen i disse svingene her. Åh! Fuel save, fuel save! Shit! Går vi litt defensive her i denne svingen. Ja. Nå begynner det å bli defensive her. Nei! Kom her, kom her, kom her, kom her, kom her, kom her! Veldig dårlig utgang, og Stig Tore ligger på innersida, og han tar oss igjen. Åh, jeg måtte løfte. Ja, vi har samme båt her. Æsj! Må vi holde oss på den så vi kan få en mulighet ut på langstrekket etter nedstigningen. Kjeften! Åh, oh, close! Ja, we've come too far. Vi prøvde, det gikk ikke. Så der er løpet kjørt for pallplass. Ja, vel. Grattis! Hæ? Da ble det fjerdeplass da. Det er jeg egentlig forholdsvis fornøyd med på denne banen her. Jeg hadde smakt mye bedre med tredjeplass, men Stig Tore, han fortjente den tredjeplassen. Så den får han ta med seg videre. Neste gang slår jeg han. La oss ta en titt på sammenlagt etter runde 5. Fortsatt så ligger jeg på topp med 480 poeng. Stig Tore ligger hakket her, 465 poeng. Og nå begynner det å skje ting her. Morten har gått opp på tredjeplass og bunka Kjetil ned på fjerdeplass. Og Iversen, han henger seg på. De to der, de blir farlige. Vi har 5 løp igjen, så vi må prøve å holde de unna. Så da er det bare å begynne å øve til neste løp.